Men Harald, du syns du har jo holdt på en stund og laget humor på i flere tiår, og du syns at at dagens publikum litt mer sånn hårsår og Nei, jeg klager ikke over det. Det en annen type sensitivitet blant publikum, det det. Akkurat som om folk har blitt mer empatiske, at de kjappere ute med å tenke at nå ble noen lei seg. Ja. Det helt tydelig, og empati på en måte en gift. Med all mulig respekt. Altså, komedie, jeg lo ikke så mye av Chaplin som barn, men så synd på han, slo seg hele tiden. Men du må jo frakoble empatien din, da ler du. Sånn at, ja, jeg har sett det, men ikke bare en del sånn kvinne-mann-ting. Både jeg, vi hadde sånn nummer som vi gjorde ofte for sånn, på firmajobber. Det var en Joker Nord, som var sånn fra Team Antonsen. Hvor det dukket opp på sånn, plutselig kom det en sånn skjeggete fyr, og så sa jeg, det... så var det da en selvmordsjoker, ikke sant? Og i begynnelsen, blant 2005-2006, så flirer folk av det, at det var og stod hijab og noe greier. Men så gikk det et par, og så ble det bare helt stille. Og da, så kom, en gang kom det en fyr bort til oss, og det var det samme nummeret, eksakt samme. Kanskje, jeg synes vi skal slutte med det. Fordi folk begynner å tenke at det synd på muslimene som sitter i salen. Dette skal være en hyggestund, og det, plutselig det ikke det. Men før, da det var masse også muslimer i salen, da satt folk og lo opp i trynet på de. Så det man så vi til og med Game of Thrones visst nok har roet ned voldtektsscenene på grunn av MeToo. Ikke sant, det ser du.